Det er midten av juni, og jeg har tatt turen til Nesøya utenfor Oslo. Her finner vi Norges eldste bestand av vinbergsnegle, Helix pomatia på latin. I Norge har vi omtrent 100 arter av landsnegler, men de fleste er under 1 cm store eller mangler skall. I dag er det ideelle forhold for en liten sneglesafari. Det regner, og kantvegetasjonen er nylig slått. Som vi ser, foretrekker disse sneglene døde planter, og utgjør bare en liten trussel mot hager eller landbruk. Noen hevder også at de holder Iberiasneglen, den brune uten skall som forresten ikke er fra Iberia-halvøya, i sjakk. Men det er foreløpig litt tvilsomt. Akkurat her ser det iallfall ut til at vinbergsneglene er flere enn Iberiasneglene. Vinbergsneglen er Norges største, med sine nesten 5 cm i skalldiameter, men den fantes ikke her opprinnelig. De første ble avla som menneskemat, men ble sluppet ut her på Nesøya i 1952, og her etablerte de seg med en ganske stor bestand. Kanskje Norges største. På under 1 km telte jeg i dag 500 stykker. Etter hvert har arten etablert seg flere steder i Norge, hovedsakelig i Oslo og Akershus. Opprinnelig kom vinbergsneglene fra sørligere deler av Europa. I middelalderen ble den introdusert mange steder, som Sverige og England, fordi de ble regnet som fisk og kunne spises i fasten. Jeg vil jo at dere skal få se mest mulig av sneglene, så her har jeg økt tempoet 4 ganger. I flere land lenger sør, og for eksempel i England, er vinbergsneglene nå trua, og det er forbud mot å samle dem. Derfor har jeg flere ganger sendt snegler til England. Snegler som er plukka på Nesøya. Vi ser gjerne at yngre snegler har mørkere skall enn de eldre. Det kommer av at sneglene har et ytre lag som tæres bort over tid. De er altså ikke noen albinoformer, men bare utsatt for vær og vind.